Jeg starter med å si litt om det vi kan kalle de første maskinene i Storbritannia. Selvsagt så var det utstyr som var laget tidligere, som ble drevet av vindmøller og hjemmeproduksjonen foregikk på den måten at produktene ble produsert lokalt. Kvinner og menn de arbeidet i små bondesamfunn, knyttet til landsbyer, hvor de fikk utført nødvendige ærender og fikk kjøpt varer og tjenester av for eksempel smeden. Og hjemmeindustrien, da var det ofte klær som ble til, som ble laget. Og det var mange som spant ull og lin og vevet dette her, som de leverte til kjøpmenn, som da solgte det videre. Det vi kan se er at industrialiseringen, den fikk det vi kan kalle et momentum, altså den satte fart, og Storbritannia ble snart det som vi kan kalle for verdens verksted. Det er et uttrykk du bør kunne forstå, bør kunne. Verdens verksted. Det handler om at mange av de nye maskinene og produksjonsverktøyene, de ble oppfunnet og fremstilt og tatt i bruk i Storbritannia. Tidlig på 1800-tallet, da ble spinnemaskinen oppfunnet. De som drev med hjemmearbeid, med spinning og lage klær, de mistet jobben sin. For nå kunne disse som kjøpte opp og solgte lin og bomull videre, de kunne selv ordne dette her i en fabrikk. Og for å drive spinnemaskinen i fabrikken, så måtte de ha arbeidere. Og noe av den arbeidskraften, det var barn. Det vi kan si om spinnemaskinen, den var så rask, og den produserte så godt, at hjemmeproduksjonen den ble utkonkurrert. Det tok noe tid, men etter hvert så ble det sånn at hjemmeproduksjonen den var både for sakte og for kostbar. Snart kom også den neste store oppfinnelsen, dampmaskinen. Og de billigste arbeiderne, det var barn. Gjerne foreldreløse barn som ikke hadde noen til å ta, som ikke hadde noen som kunne ta seg av dem, som var villige til å arbeide for å få mat og kanskje et sted å sove. Barn som arbeidskraft, de organiserer seg ikke. De gjør ikke motstand, og i de fabrikkene som vokste frem på denne tiden her, så ble de mishandlet, de ble slått, de hadde lange arbeidsdager. Det kunne være opp til 18 timer i døgnet, hvor de måtte jobbe ved spinnemaskinen. Og nå var det sånn at spinnemaskinen ble drevet av en dampmaskin. Så for fabrikkeieren så var det om å gjøre å ha dette i gang lengst mulig, og ha tilgang til råvarer. Helt frem til 1842. Dette er et år du kan legge merke til. Så var det vanlig at barn måtte jobbe slike lange skift, og det var egentlig ikke noe særlig lovverk som gjorde at de kunne jobbe noe trygge arbeidsforhold og ha en vanlig type arbeidsdag. De ble grovt utnyttet. Men i dette året, 1842, så vedtok det britiske parlamentet lover som skulle regulere arbeidsdagen for kvinner og barn. Fra dette året så ble det forbudt å jobbe mer enn 8 timer om dagen hvis du var under 18 år.
Før denne loven så var det en del barn som jobbet med å feie skorstein i. De fleste hus de fyrte med kull for å holde varmen, og skorsteinen den ble jo møkkete. Og det var ikke som i våre dager at feieren stod på toppen og sendte ned en børste og dro den opp og ned til pipa ble rein. Nei, tidlig på 1800-tallet og før det så hadde de noe de kalte for chimney sweepers. Det var feiegutter, og disse klatret opp i pipene fra ildsted innenfra, og hadde med seg børste og kostet pipene fra innsiden. Noen ganger så hendte det at de satt seg fast og ble kvalt inn i pipa. Ellers så er det det å fortelle at det her var jo både en farefull jobb og en ikke minst møkkete støvete jobb, og det vanlige var at disse ungene, de bada bare en gang i uka. Bomull som råvare. Som jeg allerede har vært inne på, med dampmaskinen, så blir det et stort behov for råvarer. For å kunne holde produksjonen i gang, for å kunne tjene mest mulig penger. Bomull ble da brukt som råvare både til veving og spinning og klesproduksjon. Det kom også vevmaskiner som kunne lage stoffer, tøystoffer, raskt og effektivt, sånn at det utkonkurrerte de som gjorde dette for hånd. Storbritannia drev med noe som kalles for merkantilisme. Det er en spesiell form for toll, for å beskytte sitt eget marked. Frem til denne tida så hadde India vært en stor leverandør både av bomull, stoffer og klær. Men når britene innførte merkantilisme, så betød det at de slutta de la ned forbud mot å importere klær fra India. Og dette førte jo da til at britisk lagde klær, de fikk et mye større marked, mens indiske klær, de kom ikke inn på det britiske markedet i det hele tatt.